Hallo og velkommen tilbake til en episode av Splegg. Det er en god stund siden jeg spilte Splegg med noe, og jeg tenkte at jeg hadde lyst til å spille Splegg i dag, og ja. Jeg håper på at jeg kommer til å vinne, og det er jo selvfølgelig alle. Og vi starter nå. Så ja, jeg elsker sånne maps med TNT og bom, bom, bom. Og så 3, 2, 1, bom. Ok, så det overlever. Vi parker over. Det er varmt ute, så vi klager speileg. Speileg in your face. Jeg ser dere neste runde. Da jeg på en ny runde. Og jeg venter, jeg hopper rundt, og løper rundt, og bla bla bla. Og forresten, jeg vil bare si tusen takk til en YouTuber kalt Stormake. Han lagde det nye YouTube-profilbildet mitt, som jeg har brukt nå. Og jeg er utrolig takknemlig for det, og jeg vil bare si tusen takk. Jeg kommer til å legge linken til kanalen hans i beskrivelsen, og så om dere har lyst, så kan dere sjekke han ut, og han driver med survival games, med light, og så speed build, og så ja, om dere har lyst, så kan dere gå og sjekke kanalen hans. En eneste her oppe. Ned med deg. Die! Jeg er så redd. Jeg fikk hjertet opp i halsen. Kom igjen da. Jeg skal være blant topp 3. Det må jeg. Kom igjen da. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg bare skyter. Springer jeg knapp i Minecraft, så blir det FPU dømming om. Slipper jeg dobbeltklikke hele tiden. Så når jeg mister speed, altså kan jeg ikke miste speed om jeg bare, eller speed om jeg mister, jeg vet ikke hva jeg sier, unnskyld. Jeg bare hopper rundt. Sprint litt fordi jeg slapp knappen. Jeg er ikke vant med den nye springknappen i Minecraft. Så jeg tror jeg bare holder meg til dobbelttappe V. Så egentlig gjør jeg enda langt for innstillingene, men jeg kan ikke gjøre noe. Ok, 4 stykker igjen. Jeg må være blant topp 3. Topp 3, please. Please. Topp 3. Nei. Oi.
Jeg var så sikker på at du hadde falt ned, men det gjorde ikke. På grunn av nettlegg. Åh, du får skytte meg igjen. Hæ? Nei! Yes, topp 3. Ok. Ditta. Er sake. Ditta er sake. Kom igjen nå. Klarer du å ta meg? Klarer du ikke å ta meg? Søren og jeg. Ser dere neste runde. It's a nice little everything you have there. My friend. I'm inside him. Oh, he's so good. Prøv å kontakte med meg. Norsk! Norsk! Ut! Norsk YouTuber! En annen buddy. En annen buddy. Hjelp meg. God. Det er rev. Jeg er ekte reven. Reven skal liksom være. Gotcha. Gotcha. Nei du. It's me, bare. I'm gonna shoot this guy down. I'm on my way to him. I can't reach him. I couldn't reach him. I'm sorry. I'm trying to get him down. Jeg tror jeg tar en runde til, ok? Ja, det er jo greit det. Ok, jeg tar en runde til, så gir jeg meg. Vi ses i neste runde. Ok, da er det til siste runde for denne episoden. Jeg må vinne! Bare det et spawn. Unnskyld meg, jeg må spy. Jeg må do. Jeg så at han ikke var naken, men... Han var nesten naken. Han hadde veldig ekkelt klesplagg. Som jeg ikke vil snakke om akkurat nå. Jeg må spy. Spy så hardt. Jeg lurte deg. Jeg hadde dessverre lurt deg, The Hive, og jeg var redd med The Hive, og alle hypene av The Hive. Heldig eksplosjon. Dø, din jævlig. Kom igjen nå. Ok, prøver jeg å komme opp der.
Jeg holdt på å falle ned, men jeg gjorde ikke. Jeg er rett til å skryte. Jeg skryter. Jeg klarte å komme meg opp. Klarer ikke du. Baguette. Baguette. From France. I'm from France, but I can't speak France. I can speak English, Norwegian, and Spanish. A bit Spanish. And I'm happy for that. If you're not happy for that, I'm gonna kill you. I'm gonna say, shh, go to sleep. And then I'm gonna stab you in your heart. Jeg klarer ikke å ta blokken! Yes. Det var en liten rød steinblokk. En annen steinblokk. Ikke skyt på meg, please. Please. Ikke skyt. Kan vi være venner? Kan vi være venner, please? Ikke? Hæ? Ikke? Ikke? Hæ? Ikke? Hæ? Er det en der oppe? Seriøst? Fy faen i helvete. Unnskyld. Unnskyld, mamma. Jeg mente ikke på henne. Gotcha. Someone, please. Topp tre. Skal vi få alle til å bli venner? Friends. Veldig lite som skjer noe. Men, dette var kjedelig. Wait for the timer to run out and see what happens. Isha? Isha da? Huh? Naval? Naval? Please. Naval. Naval. Du får meg ikke ned herfra, uansett hva du prøver på. Eller kanskje gjør det. Hoppe opp og så ned, hoppe opp og så ned, hoppe opp, ned, opp, ned, opp, og så ned, opp, ned, opp og ned, opp og ned. Opp, over her, over her, over her. Bort hit, 240 sekunder igjen, så det er 4 minutter enda, så vi prøver å overleve så lenge. Jeg tror ikke vi klarer det. Ok, jeg prøver å løpe rundt og pisse meg av. Like a boss. Jeg holdt på å falle ned der, fordi han skrev ut en blokk rett foran meg, og det liker jeg ikke.
Nå begynner jeg å bli litt stressa her. Når jeg begynner å bli stressa, begynner jeg å bli pissetrengt. Ikke bra. Da får jeg bare fikse sånn at da får jeg bare overleve så lenge. Ok. Det er så vanskelig å kommentere vel så lang tid. Det skjer jo ingenting. Andre står der nede og skyter for meg. Det er litt idiotisk å tenke på at vi skyter egg på hverandre. Skyte egg for å ødelegge blokket. Det er litt idiotisk, for å si det sånn. Det er faktisk ganske idiotisk. Jeg må innrømme. Nei! Ok. Vi tar opp det ikke. Neste episode, og så skal vi prøve. Og se hva som skjer når timeren... Når timeren går ut. Om begge får poeng, eller... Bla bla bla. Så... Jeg sa at dette var en episode. Om du likte videoene, kan du gi videoene like, du kan kommentere, og du kan subscribe. Jeg heter Minecraft Link, og vi ser deg senere. Ha det.